Men vi har fått med oss tre aktører som kommer fra litt ulikt hold, som skal prøve å gi sine vurderinger av dette her. Først ut Statkraft. Statkraft har akkurat gjennomgått egen strategi og har noen nye ambisiøse mål, som vi gleder oss til å høre litt om. Statkraft er jo den største vannkraftprodusenten og har jo også nå gjennom eierskapet i Fosen, utbyggingen i Midt-Norge, også Nord-Europas største vindkraftpark på vei. Og da er det spesielt interessant å høre hvordan dere tenker rundt fornybarutbyggingen, ikke bare internasjonalt, men gjerne også i Norge fremover. Er det sånn at vindkraften kommer til å blåse vannkraften over ende, Christian? Vær så god, podiet er ditt. Takk for det, Anne Vera. Jeg har jo blitt spurt, blir det mer fornybart etter 2021? Og svaret er, takk for oppmerksomheten. Men siden jeg nå først er her, så kan jeg jo utdype litt. I alle markeder hvor Statkraft er, så er enten vindkraft på land eller sol det billigste formen for ny kraftproduksjon overhovedet. Det betyr at når vi lager våre scenarier, og de ser dere her, så forventer vi at det som er i ulike blåfarger her, fra vann, bio, annen fornybar, vind og sol, at det vil utgjøre mellom 50% og 70% av all kraftproduksjon i verden fram mot 2040. Disse figurene her viser altså verdens kraftproduksjon. Det betyr at i det neste tiåret så skal det bygges mer fornybar kraftproduksjon i verden enn vi hittil har bygd i de forrige 100. Dette er eksponentiell vekst. Monteringstakten for solkraft i verden i dag er ca. 600 fotballbaner med ny solkraft i døgnet. I Tyskland og Storbritannia så forventer vi at 70% av all kraftproduksjon i de to landene vil være variabel og ikke styrbar, altså vind og sol hovedsakelig, i 2040, altså om litt over 20 år. Også Norge vil få mer fornybar kraft, men det er ikke sol som blir størst her. I Norge så forventer vi at det blir betydelig mer solkraft på norske bygningstak, og det skyldes jo at da konkurrerer man med sluttbrukerprisen etter nettariffer og avgifter, og da er det lønnsomt i dag hvis man aksepterer et litt lavt avkastningskrav og bygger solkraft på norske bygg. Men solkraft på bakke, rett inn på høyspentnett i Norge, det er langt unna lønnsomt. Litt forenklet så er det sånn i verden at solkraft på bakke rett inn på nettet, det er lønnsomt i et belte rundt ekvator som strekker seg helt til Sør-Europa og opp til Albania omtrent, men ikke her oppe i nord. Over tid så vil antageligvis solkraft bli enda billigere, og kanskje kan også bakkemontert sol bli lønnsomt en gang her, men for de nærmeste 10 årene så forventer vi betydelig på tak, lite på bakke i Norge. Dette viser hvor mye vann og vindkraft som finnes i Norge og Sverige til sammen i dag. Cirka 200 TWh med vann og rundt 21 med vindkraft. Hvis vi ser på hvor mye som nå er under bygging eller vedtatt utbygget, så er det cirka 20 TWh til med vindkraft og litt grann på vannkraft. Ser vi ytterligere på hvor mye som er konsesjonsgitt, så snakker vi om i overkant av 40 TWh til, hvorav ca. 10 i Norge. Og når vi i Statkraft summerer alle de prosjektene som vi vet om i Norge og Sverige, så er det nesten 100 TWh til. Det betyr at potensialet på land i Norge og Sverige er enormt. Det finnes også enorme ressurser offshore, men der er utbyggingskostnadene mye høyere, så vi forventer ikke stor utbygging i Norge fordi vi har så gode ressurser på land. Men i andre land, i Storbritannia og andre land, så kan også offshore vind bli betydelig.
Og det er sånn sett spennende å ha en teknologiutvikling i Norge rundt også det. Men for kraftforsyningen vår og Sverige så blir det av mindre betydning det som kommer offshore. Totalt forbruk av kraft i Norge og Sverige, de to samme landene her, er ca. 275 TWh nå, med litt vekst med datasentre og elbiler og så videre, så vil det kanskje være opp under 300. Og vann- og vindkraft alene vil dekke omtrent det. Så vil det være noe kjernekraft. Sverige trenger å beholde noe i sør, og det vil være noe sol. Men vi vil altså endre hele Nordens bilde fra i dag, hvor det er ganske mye kjernekraft, det vil bli bygd ned. Det er noe fossilt igjen vil gå ut, og vi vil få et bilde hvor det er fortsatt veldig mye vannkraft, men også veldig mye vind. Og all denne uregulerbare vindkraften som kommer i Norge og Sverige, og også i landene rundt oss med kabler til England, Tyskland, Nederland, Danmark, gjør at vår reguleringsevne på vannkraften blir bare mer viktig når vi ser fremover. Dette er Blåsjø, Norges største kraftmagasin, nesten 8 TWh lagret energi når det er fullt. Og vi har et velfungerende kraftmarked i Norden, og det er viktig at vi argumenterer og jobber for at hele kraftmarkedet i Europa skal være mest mulig velfungerende, og at det vil være økt kraftsamarbeid mellom land, og at vi godtar reguleringssystemer som legger til rette for det. Og da vil vannkraften kunne skape ytterligere verdier i Norge utover det det allerede gjør i dag. I dag så betaler kraftnæringen rundt 50 milliarder kroner i året i form av skatter, avgifter og utbytte til eiere. Og i tillegg til det så kommer lønn og investeringer som blir foretatt. Vi har altså den viktigste næringen i Norge på land. Så vannkraften kommer til å være bærebjelken vår framover, men det blir veldig mye vind i tillegg. Da er det veldig viktig at vi tar vare på vannkraften sin verdi. Og når jeg nå er på denne konferansen, så er det veldig naturlig å snakke om vilkårsrevisjonene, hvor da 70% av norsk vannkraft vil få eller starte nye vilkårsrevisjoner frem til 2022. Og både fordi at vi da altså får veldig mye uregulerbar kraft inn i systemet som må balanseres med vannkraftverkene, og fordi at klimaendringene gjør at vi er nødt til å bruke vannkraften også til flomdemping, så er det veldig viktig at ikke vi regulerer bort den reguleringsevnen som vannkraften i dag faktisk har, til fordel for andre interesser. I den flommen som var nå i helgen, hvor dette bildet er fra, det er fra et vannsette sandvindsvann i Odda, så fikk vi jo en god eksempel på vannkraftens verdi som regulering, som flomdemping. Noen av de første vannkraft- eller demningene som ble bygd i Norge var bare for flomdemping og ikke for kraftproduksjon i det hele tatt. Og det finnes i verden totalt sett flere demninger som bare er til flomdemping enn til kraftproduksjon. Så dette er en viktig del av det hele. Og vi greide å holde igjen ca. 70% av tilsiget i Hardanger og i Øvre Telemark, og gjorde da at det som kunne ha blitt en kjempeflom, fortsatt ble en stor flom, men håndterbar. Slik at det å ha muligheten i fremtiden til også å fortsatt kunne bruke den reguleringsevningen både mot vindkraft og mot flomdemping er ekstremt viktig. Og dette må i vilkårsrevisjonen veies opp mot fiskeinteresser og andre interesser, og at det blir en balansert vurdering av det hele. Og fra et kraftståsted så er det klart tapt kraftproduksjon, tapt regulerbarhet og tapt flomdemping, det er noe vi ikke ønsker. Men det er da NVEs rolle og med OED som avgjørende instans å veie dette mot hverandre. Vi risikerer at 4 TWh av eksisterende vannkraft blir regulert bort bare med de konsesjonene som skal skje før 2022. Det er en helt annet poeng er skattesystemet. Skattesatsen på vannkraft i dag er ca. 3 ganger så høy som på all annen næringsvirksomhet i Norge, og det gjør at vi får lønnsomhet i de reinvesteringene vi gjør, men vi gjør ofte minimum av det vi kunne ha gjort.
Det er altså veldig lite insentiv til å utvikle den vannkraften vi har videre. Det må være mange ganger bedre i lønnsomhet før skatt for å kunne konkurrere om vår kapital til andre prosjekter som har andre skattesatser. Så det arbeidet som dette blir gjort, ledet av Per Sanderud, er ekstremt viktig. Og det aller viktigste, mener jeg, det er å øke friinntekten på grunnrenteskatten, slik at vi får normal skatt på normal inntekt. Da vil prosjektene gli gjennom på en helt annen måte enn i dag. Jeg må også si et par ord om Statkraft. Vi er største produsenten av fornybar energi i Europa, ca. 19 000 megawatt. Litt av det er gasskraft, resten er fornybart. Vi er til stede i 17 land fra og med forrige uke, hvor vi kjøpte opp et selskap i Irland. Og vi konsentrerer oss om å bygge ut fornybart vann, vind og solkraft hovedsakelig. I tillegg til det vi driver selv, så opererer vi over 20 000 megawatt for andre selskaper, der vi styrer kraftproduksjonen minutt for minutt. I Tyskland, England og andre land, 15 000 av disse er i Europa, 5 000 er i India. Vi hadde et resultat etter skatt på 11,7 milliarder i fjor, og vi har en økonomisk avkastning som i snitt har vært over 10% i året, hvert år siden Statkraft ble opprettet i 1992. Den strategien vi har lagd har fire hovedpilarer. For det første så skal vi utvikle vannkraften vår videre til å få en enda sterkere posisjon i Europa. Vi skal bli betydelig i Sør-Amerika, og vi skal vokse i India. Vi har akkurat kjøpt et 60% ferdigbygd vannkraftverk i India som har stoppet opp fordi utbyggere er tom for penger. Vi restarter og bygger dette anlegget ferdig, og det er 19 andre sånne prosjekter bare i Nord-India alene. Dette gir også en vekselvirkning mot norsk kompetanse, slik at ikke bare kan vi bruke den kompetansen vi har her i landet, og som vi trenger å videreutvikle, men vi kan også lære tilbake igjen av de stedene i verden hvor stor ny vannkraftutbygging finner sted nå. Innenfor sol- og vindkraft så har vi målsatt at Statkraft skal ha utviklet 6000 megawatt innen 2025. Det er like mye som eksisterende vindkraft i Danmark i dag, og 2000 megawatt med solkraft. Så skal vi satse mer på kundevirksomheten. De 20 000 megawatten vi opererer på for andre skal øke til minst 60 000. Så vi kommer til å være tre ganger større til å drive kraftverk for andre enn til å drive våre egne kraftverk. Og vi skal vokse i all annen kundevirksomhet, inkludert fjernvarme. Og vi skal også vokse på nye forretningsmuligheter som skal starte i Norge, men med et globalt potensiale. Innen datasentre, elbillading, biodrivstoff og hydrogendrevne teknologier. For eksempel så burde det være fullt mulig å få en fornybar kraftforsyning til Svalbard basert på en variant av hydrogenteknologi kombinert med vind og sol. La meg avslutte med å si at vannkraften, det er altså ryggraden i det nordiske systemet. Det vil komme enorme mengder uregulert kraft inn, hovedsakelig vind. Og flomrisikoen vil øke fremover, og begge deler gjør at å beholde regulerbarheten, eller kanskje til og med øke den i de gjennomgangene som NVE skal ha fremover, blir ekstremt viktig. Det er også viktig at vi som næring er kostnadseffektive, fordi selv om vi nå opplever en oppgang i kraftprisene, så er trenden i hele verden motsatt. All den nye sol- og vindkraften som kommer inn, den legger et press nedover på kraftprisene. Så vi er nødt til å være kostnadseffektive. Myndighetene og regulator, altså NVE, OED og andre, må legge til rette for at vi, kraftprodusentene, kan forvalte vannkraften på best mulig måte for våre eiere og for Norge som land. Og det skal vi som kraftprodusenter gjøre. Takk for oppmerksomheten. Hjertelig takk, Christian. Et kort spørsmål. Sa du hvor mye vind du tror Statkraft kommer til å bygge i Norge fremover? Vi bygger jo Fosen nå. Det prosjektet alene er på 3,6 TWh. Det er 1057 megawatt er det nå. Det var 1000, og så har vi utvidet møllene på de tre siste parkene.
Vi ser på Kvineseia, og vi har tre store pakker i drift allerede. Så vi kommer opp i en 4-5 TWh kanskje. Jeg prøvde meg på en prognose for hvor mye det kan bli. Det som er tilfellet er at vindkraft er interessant i veldig mange land. Det største landet vårt er Norge, men vi ser på hele Europa, vi ser på Sør-Amerika og India i tillegg. Også på vind. Flott. Hjertelig takk. En veldig ambisiøs strategi som da Statkraft har lagt opp til. Vi gleder oss til å følge med på.